Takk, president. Jeg vil si at representanten Gustavsen har satt en viktig interpellasjon og et viktig tema, Burma, Myanmar, på dagsordenen. Imidlertid så er det grunn til å minne om at det fortsatt i Burma, Myanmar, er 1 million internt fordrevne. Det er ca. 135 000 alene fra Karen-folket i flyktningeleir i Thailand. Og det er fortsatt slik at det er brente landsbyer, det er ødelagte avlinger i etniske områder. Og det kan også være greit å minne om at juntaen bruker over 25% av statsbudsjettet på forsvar og militær opprustning. Og sånn sett så tror jeg at ordene er dekkende når jeg sier at dette er en opprustning uten sidestykke. Dette muliggjøres også fordi salg av naturressurser ikke kommer sivilbefolkningen til gode, men derimot til juntaen selv og til det som er da handelspartnere som Kina, India og Thailand. Det er svært viktig at Norge har kontakt med demokratibevegelsene i Myanmar. Imidlertid så skal jeg også tilkjennegi at det er grunn til forsiktig optimisme. Og at vi også støtter den linje som regjeringen har lagt seg på når det gjelder å involvere seg videre uten å bli tatt som gissel for det som tross alt fortsatt kan bli en prosess som ikke fører frem. Det er viktig at Norge har en linje hvor vi er kritiske, men samtidig også evner å være konstruktive i samhandlingen. Det er også viktig at vi følger militærregimets representanter nøye på det de gjør, på sine handlinger, og ikke bare på hva de sier. Vi tror ikke at tiden er inne for en norsk alenegang. Det er viktig at vi evner å handle, men også samhandle koordinert med det som er det internasjonale samfunn, særlig i EU. Det er fortsatt politiske fanger som må frigis, og det bør innføres også våpenhvile med væpnede etniske grupper. Lovendringene har vært mange, blant dem også valglovene som nå er skrevet om, sånn at tidligere politiske fanger kan stille til politiske valg. Det er dette som også har gjort det mulig at NLD og Suu Kyi nå tar steget tilbake til den burmesiske politikk. Og trolig så blir også dette det største opposisjonspartiet etter valget. Det er det grunn til å glede seg over. Og oppsummert, president, så tror jeg at det er grunn til å si at det er grunnlag for en forsiktig optimisme, at Norge må opprettholde presset på demokratisk utvikling sammen med andre land, og ikke lempe på det før det er grunn til det. Det er det ikke i dag. Det har vært valg, president. Det kan også være skalkeskjul for både handelspartnere og junta for å skjule hva som reelt foregår. Og det kan være grunn til å minne om at også disse 30 statsrådene som nå er offentlig nominert, så er det 26 av disse som er tidligere generaler eller har tidligere vært ministre. Og sånn sett så har valget betydd flere generaler i flere posisjoner, dessverre.